Ja, folkens. Da er det bare å spenne seg fast. For her har dere en aske. Hva står der? Huawei P10 Lite. Her er en telefon som jeg er veldig spent på. På grunn av at den er veldig fin. Det er den første bunnen. Og for det andre så er den pakket på en spesiell måte. Her står det uskrevet. Jeg leser. Forresten, dette filmer jeg på min nye, flotte iPhone. Jeg står på stativer. Og jeg håper dette blir bra. Som dere ser, så står det da skrevet her mye gærenskap. Så kan det være greit å fokusere gjerne opp. Ellers ikke så veldig mye interessant på selve aska. Annet er at når du skal åpne den, så må du hit den her. Så vi tar frem den trusty tapetkniven min. Sånn, på den siden. Og den siden. Og så er det bare å snu den opp ned, rett ved endene, og så drag. Se på den, se på den, se på den, se på den. Se på det der, du. Det er en kul innpakning. Her er da en simmejektor-tool. Der. Og her står det da hva han gjør. Hva han har for å inngi seg her. Simmejektor-tool. Kabel. Lader og headset. I tillegg til enheten da. Så vi kan egentlig bare begynne med å ta ut selve den her, men jeg skal kikke på et kart. Selve enheten. Nå skal vi ta ut det andre. Her har du jo, kan vi begynne med den her. Her er jo dæven, det var tung. Her er vel mye sånn her lesestoff. Det var bare litt. Mye lesestoff. Masse lesestoff. Det er en skikkelig tjukk blekke her. Så du kan lese. Lest det klok på, men jeg tenkte jo å slutte å levere ut sånn her, på grunn av at mestparten av brukermanualene ligger jo på telefonen, eller du laster de ned fra nettet og sånn her, så får du videre. Den ligger ned, der ligger det, der ligger det, der ligger det. Og så kan vi åpne den her, eller forresten, vi skal jo bare satt ned den. Sånn. Dokumentet opp, så tar vi. Og så tar vi da, så håper jeg ikke om Monika kommer inn her og skal begynne å prate for jeg er helt på å lage video her. Skal vi se. Har jeg da laderen, som er forhåpentligvis en fast quick charge lader. Tror det kan leses da. Jeg har ikke på med brillene, så jeg orker ikke blad derfra. Ellers nedi her. Headset. Helt greit til huslokk, men det skal vi ikke ha. Her er også en bavian med ledning. Come on! Sånn da. Kan vi jo bare pelle av det her. Strekke der. Så legger den der. Så er det bare å pakke den her ned og så hive den ned i. Ned i aska siden. Kom om her. Ser. Man tipper over. Ta så satt den der. Så hei, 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 hei. Jeg skal gå den her også. Pokker i grønnsaus. Fordi pokker tok ikke den ut når jeg er helt på her. Nei, nå må du ta tre piller og ringe meg på onsdag. Fuck, pokker det jo onsdag i dag. Seriøst? Jeg tar en pause. Og så, før pokker er tilbake. Det ble jo mer så en liten krangleaffære der for å få ut den lille dævelen der. Som jeg skal bruke til å
jekt simmer man. Ellers kan vi jo bare bryte oss på telefon og konstatere at den hjelper. Nå venter jeg litt. Skal ta noen plastikk her først. Ja, høy. Shoppa den, du. Den her der er jo helt syk. Nesten ikke har lyst til å ta av der plast, men det må jo nesten. Den. Satt den døren i, og her er Knut. Se på det her. Det er jo helt nykokt. Allerede fingeravtrykk på den. Når det er noe sagt, så er det noe bare greit. Der, hva faen har de hett? Ja. Dette finner jeg ut av. Nå skal det sies at jeg har aldri hatt en Huawei helt fra starten av. Så vi bare tar det der, kan du se. Der har du da, der som skal bruke SIM-ejektorturen. Nå da, kan jeg prøve å ta den ut. Skal vi se. Der, ja. Kom han. Her kan du da ha SIM-kort og... Der, men det er ikke det som står SIM, det skal være med. Og... Hva heter det der? Minikort, for fanker litt da. Så, jeg skal ta oss og bare sette deg inn, konstatere at jeg har rette SIM-kortet. Så kommer vi tilbake og fyrer den igjen. Ok, da har vi jo funnet ut av det her. Og du kan ha både enten to SIM-kort, eller SIM-kort og i mitt tilfelle SIM-kort og minikort. Og her er Knut. Kan vi prøve å starte den her? Jeg kan, for jeg klarer noe å gjøre. Her er det power-knapp. Og en volum. På denne siden er det kun SIM-kort. Under vanlig micro-SD. Nei, micro-SIM. Micro-USB, for faen. Mikrofon og høyttaler. Øverst er det 3,5 mm. Earphone. Og så en mic. Kamera og LED. Og skanner, fingerprintskanner. Så vi bare fyrer i gang våre. Huawei! Oi! Her, dirre da. Som dere ser. Og så kan vi vel ha noe på det nå. Det ene og det andre. Vi skal nå ikke... Ja, kom igjen da! Jeg skulle kanskje skrape frem den pøkken med pinnkoden her. Ja, ikke sant. Be right back. Da er vi... Stikke. Plutselig var han bare oppe og gikk her. Ja vel. Det går vi ikke om. Velspråk. Ja, nei, ja, det er helt greit. Jeg tar norsk og Norge hver en dag, jeg. Godta. Wifi pluss. Hver kjennes. Godta. Kan vi se her. Skrallnett, ja. Skal vi koble på 5G? Han er kjappast. Så.
Nu är den tillkopplad. Upprätt ny konto. Det blir ju där vi nötta här. Så, I'll be right back. Det är mycket grejer för att gå igenom här för att få allt att bo. Be right back. Yay! Så här, då är jag fyra gånger. Så vänd du. Rösta bärtropp om här. Så känner jag som låser sig. Går emot skrivpinn och allt sånt här. Men, bak på där. Där är det en sån här artikar som börjar trycka på. Så plötsligt ändå. Ska vi pröva på nytt? Så det går fort där sked. Det var mer som en sån tykande lik. Det här är då en Huawei. Hur kan ni heta det här telefonen? Och den är, ja. Jag ser helt innanför. Jag kunde gott ha sett för mig att den där var mörk. Möjligheter för att det går an till orden på. Ellers. Två favoritter. Det här ser då bra ut. Här är för nästa svep. Och det är bara sån här aktiver GPS. Ohoj. Jag kan ju ta bilder av. Tycker jag kan ta bilder av mig. Ta bilder av mig där. Kamera är säkert inte något skryt som jag gör med, eller det kostar en telefon som kostar väldigt väl. Klart mycket håll i ro heller, så det är nog bara grejt. Ja, vad ska jag säga? Det ser ju helt innanför ut det här. Wow! What the hell? Här har vi då speciellt här. Gmail. Det är morsomt. Det är nog en okej. Är det där kamera? Typ en kameraikon. Det är okej. Men kort är uppdragaren. Kanske det inte är uppdragaren på mig. Verktyg. Moro. Facebook. Nej, men det är Facebook. Ja, så är de helt innanför. Jag ska ta bilder av telefonen. Så jag filmar mig. Ja, det var ju lätt då. Okej. Torsk. Ja, jag tar några bilder om jag kör det. Och så har jag att säga. Oj. Jag har tagit en selfie, jag ska förstå. Skvatt nu. Nå, no, ikke all verden, men du ser nå at det er rart dyr i bildet der. Ja, men det var jo artig det her. Stikkene er tynn, lett, og 58% strøm på den. Hva er det? På den her, han er Huawei, hoi, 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 P10 Lite. Funkar som pokker den her skanneren. Trenger adopteren. Så. Goten geknallen. Og rumpen gefallen. Det er jo da balleriet. Og her er da vi ville, så jeg tar på meg en annen telefon. Så. Det er mine kortet her, Sti. 14.21 har vi sett. Klokken stemmer jo nesten nå. Nei, hun stemmer ikke bare nesten, hun stemmer korrekt.
Sandnessjøen var pinet og greit. En del sol, var jeg så klar over det. Bare lekkert. Nei, men artig. Da har jeg fått balla ut en sånn her. Kar også. Så er det den andre utboksingen, unboxingen min. Kan jeg si på... På veldig kort tid. Så... Da takker jeg for meg og deg og resten av gjengen. Så sier hei, hei, hei. Husk på litt på Radio Tordenskall nå til helga. Da er det Hanna-sending. Det er Forspill på Hanna-festivalen som er om 14 dager. Eller litt over vekk. Det er jo bare, nå er på sendingen, så er det bare vekk. Så det her det blir knall. Husk å lytte. Du kan vinne dagspass. Så tjoho, hei på tordenskall.no.